Børge Brende. Øyeblikk med Børge Brende. Ja, har vi der, Børge Brende? Børge Brende. Ok. Hvor er du i dag, da? Er du utenriks? Brende. Børge Brende. Ja. Er du utenriks i dag? Er utenriksminister. Ja, men hvor er du? Er utenriks. Børge Brende. Ja, hvor utenriks er du? Jeg ringer fra Amerika. Ja, hva gjør du der? Jeg blir onkel. Åh, til hvem da? En liten Børge Brende. Jeg ringer fra Amerika. Jeg ble født en liten gutt i Massachusetts. Han heter Børge. Heter han også Børge Brende? Han heter Børge Brende. Og jeg er blitt onkel. Onkel Børge. Men hvorfor heter han det samme som deg? Fordi at alle må ha en onkel i Amerika. Men hvorfor heter han det samme som deg? Ja, fordi at jeg er Børge Brende. Ja, så tror du at han skal bli utenriksminister i Amerika? Jeg er utenriksminister. Ja, men tror du... Jeg er i Amerika. Ja, men tror du... Jeg ringer fra Amerika. Ja, men tror du den... Den lille gutten som du er onkel til. Jeg ringer fra Amerika. Børge? Jeg ringer fra Amerika. Jeg er en liten onkel i Amerika. Har du fått flalla? Jeg er Børge. Børge Brende. Børge? Børge Brende. Børge? Børge, jeg har ringet Børge, har vi deg? Amerika. Er du der? Nei. Det virker som at vi har mistet kontakten med Børge Brende. Jeg er Børge. Da tror jeg vi må legge på. Og da sier vi takk for Børge Brende. Ha det. Øyeblikk med Børge Brende.